In my day, der vi setter det iranske folkets menneskerettigheter i sentrum. Markeringen er et initiativ fra Iran Human Rights og Amnesty International. Det er veldig gledelig å kunne si at det er stor representasjon fra det iranske eksilmiljøet her i dag. Og det er også stor representasjon fra det norske politiske livet. Den Nå har vi litt lydproblemer her, tror jeg. Skal vi se? Finner dere ut av det uten ekko? Ja, det var veldig bra. Ok, da prøver jeg igjen. Vi skal ha appeller fra ulike politiske partier, og vi skal ha ekte, live iransk musikk, tar-musikk. Men først så gir jeg ordet til initiativtaker Mahmoud Amiri Mogadam fra Iran Human Rights. Vær så god. Kjære alle sammen, som det ble sagt, er det valg i Iran om fire dager. Men dette valget er ikke demokratisk, for ifølge loven kan ikke kvinner stille som kandidater. Det samme gjelder religiøse minoriteter, som utgjør ca. 11% av befolkningen. Altså, ca. 55% av befolkningen har ikke rett til å ha egne kandidater i valget. I tillegg må alle kandidatene være lojale mot den islamske republikkens grunnlov. Vi har ikke tall på hvor mange prosent disse utgjør, men vi har våre tanker om det. Så de som oppfyller alle disse kriteriene som jeg nevnte nå, må godkjennes av Vokterrådet, som fjerner alle som kunne tenkes å ha mulige uoverensstemmelser med den øverste leders linjer. Det kan være snakk om folk som har hatt nøkkelposisjoner i Iran. Altså, dette er et valg mellom en liten, ikke-representativ gruppe til en posisjon som ikke har noen reell makt. Fordi det er den øverste leder, Ali Khamenei, som har all makten i Iran, og han er ikke folkevalgt. Så hvorfor samles vi her? Det er for å minnes alle de fredelige demonstranter som gikk på gatene for fire år siden og krevde sine grunnleggende rettigheter, og som ble møtt med regimets brutalitet. For å minnes Neda og Sohrab og de over 100 som ble skutt ned og drept på gatene av regimets sikkerhetsstyrker. Dere ser noen av de bildene her. Og for å fortelle deres mødre og fedre at barna deres er ikke glemt, og heller ikke de idealene de falt for. Vi er her for å minnes alle som i kjølvannet av protestene ble kastet i fengsel, utsatt for psykisk og fysisk tortur, tvunget til å komme på TV og tilstå mot seg selv, og ble utsatt for seksuell overgrep i Kahrizak. Vi er her for å minnes alle studentene som ble kastet ut av universitetene for å ha uttrykt sine meninger. Majid Tavakkoli, Zia Nabavi og mange andre som i tillegg ble dømt til mange års fengsel under svært vanskelige forhold. For å fortelle disse og mange andre samvittighetsfanger at de ikke er glemt, og vi er her for å være stemmene deres. Vi er her for å minnes alle ofrene til det iranske regimets henrettelsesmaskin. I de siste fire årene har det i gjennomsnitt
to personer blitt hengt hver eneste dag. Dette er noe regimet bruker for å spre frykt blant befolkningen. Og de tilhører de svakeste i det iranske samfunnet. Vi er her for å rette oppmerksomheten mot den urett religiøse og etniske minoriteter blir utsatt for hver eneste dag. Og kvinner som blir utsatt for kjønnsapartheid og lovfestet vold. Og tusener av iranere som måtte flykte fra sine hjem og søke beskyttelse i land langt unna, med alle de vanskelighetene det måtte innebære. Ja, vi er her for å be verdenssamfunnet om å rette fokus mot det iranske folks rettigheter, og at regimet i Iran utgjør en trussel mot verden fordi de ikke har folkelig støtte, og at et demokratisk og fritt Iran som respekterer sitt folks rettigheter, har ingen behov for å eksportere sin terror til andre land. Og til slutt er vi her for å si til Irans øverste leder, eller Irans øverste diktator, Ali Khamenei, at verden følger med på hva du gjør, og en dag må du stå ansvarlig for alle forbrytelsene regimet ditt har begått. Ja, vi fortsetter å være det iranske folks stemme til den dagen Iran blir et fritt og demokratisk land. Takk. Takk til Mahmoud. Da gir jeg direkte ordet videre til den andre initiativtager, nemlig Jon Peder Egenes i Amnesty International. Vær så god. Jeg fortsetter der Mahmoud slapp, og zoomer inn. Vi står her i dag fordi vi alle sammen bryr oss om mennesker i Iran. Vi vil at de skal kunne utvikle seg, delta i samfunnslivet, være trygge og få sin stemme hørt, akkurat som oss. Slik er det ikke i dag. Jeg har lyst til å fortelle dere historien om studenten Zia Nabavi. Hans historie er ett eksempel på hva mange har opplevd og opplever akkurat nå. Beklager, det var litt logistisk her. For 6 år siden ble en medstudent av Zia arrestert. Det opprørte han, og han besluttet seg til å bli med på en demonstrasjon mot arrestasjonen. Da ble han selv arrestert. Etter at han ble løslatt, ble han kastet ut av universitetet. En helt vanlig tilleggsstraff for studentaktivister i Iran. 2 år senere, etter det omstridte presidentvalget som utløste store protester, deltok Zia i en av de mange masseprotestene mot valgresultatet. Og natten til den 15. juni ble han arrestert. Han har siden fortalt hvordan han ble slått, sparket, ydmyket og fornærmet mens han ble avhørt. Og så ble han ført til det fryktede Evin-fengselet i Teheran. Et halvt år senere ble han dømt til 15 års fengsel og 74 piskeslag. Dommen var fordelt på denne måten. Samling mot nasjonal sikkerhet, 3 år. Propaganda mot systemet, 1 år. Forstyrre offentlig orden, 1 år. Handlinger mot nasjonal sikkerhet gjennom forbindelser til og samarbeid med PMOI, 10 år. Tilsammen 15 år som han skulle sone i indre eksil i Khuzestan, langt borte fra familien sin. I tillegg fikk han 74 piskeslag
for å ha forårsaket offentlig uro. Zia benektet alle anklager og har gjennom hele rettssaken benektet at han hadde noen forbindelse med organisasjonen PMOI som går inn for å styrte den islamske republikken. Etter en anke ble fengselsstraffen redusert til 10 års fengsel, men de 74 piskeslagene ble opprettholdt. Piskeslagene er ennå ikke gjennomført, men Zia soner den lange dommen under ekstreme forhold og er akkurat nå, mens vi står her sammen i sola, plassert i isolasjon. Familien til Zia er fattige bønder, må reise 48 timer hver vei når de skal besøke ham i fengselet. De forteller at fengselsforholdene er elendige, at Zia får lite mat og ikke har tilgang til rent drikkevann. Historien er tragisk i seg selv, men enda verre er det at historien til Zia er en iransk hverdagshistorie. Det er alt for mange som ham. Folk som er fengslet utelukkende fordi de har brukt sin ytringsfrihet og sin forsamlingsfrihet. Folk som har våget å protestere mot urett som begås mot andre. Vi står her i dag i solidaritet med alle Ziaene i Iran. Alle de som betaler en total uakseptabel pris for å bruke sine menneskerettigheter. Vi står her for å vise både det iranske regimet og våre egne norske myndigheter at vi bryr oss om det som skjer i Iran, og at vi nekter å godta forfølgelsen, torturen, henrettelsene og den konstante diskrimineringen som skjer av kvinner og religiøse minoriteter. Og dette er dessverre bare en del av listen jeg kunne ha ramset opp. La oss sende et tydelig budskap om at respekten for menneskerettighetene til den iranske befolkningen må være vårt viktigste anliggende nå. Og det budskapet forventer vi at norske myndigheter framfører overfor sine iranske kolleger. Løslat Zia Nabavi! Løslat alle studentaktivister! Løslat alle samvittighetsfanger i Iran! Tusen takk for meg! Takk til Jon Peder fra Amnesty. Da tar vi den første politiske appellen fra Svein Roald Hansen, som er fra Arbeiderpartiet og som er nestleder i utenrikskomiteen. Og etter det så blir det iransk musikk før vi fortsetter med politiske appeller. Vær så god. Takk for det. Takk for invitasjonen. Og jeg er her for å uttrykke støtte til den kampen dere fører. For menneskerettigheter, for demokrati. Et regime som dreper og fengsler sine unge vil ikke kunne overleve så lenge. Når dere krever løslatelse av alle som er fengslet for sine ytringer og meninger, så har dere vår fulle støtte. Når dere krever stans i alle henrettelser og stopp i bruk av tortur, så har dere vår helhjertede støtte. Og når dere krever rettferdige rettsprosesser og stans i bruk av tortur, så har dere også vår fulle støtte. Og når dere krever at FNs spesialrapportør får adgang til Iran, så står vi sammen med dere i det kravet. Vi holder Iran ansvarlig for de mange brudd på menneskerettighetene som skjer. Vi gjør det i bilaterale samtaler og kontakter, og vi gjør det ikke minst i FNs menneskerettighetsråd. Det kan jeg love dere at vi skal fortsette med så lenge det er nødvendig. Et demokratisk Iran, et annet Iran, kunne spilt en viktig og konstruktiv rolle i en region preget av konflikt og nå en blodig borgerkrig i Syria. Det hadde kledd den gamle kulturnasjonen så godt. Derfor står vi sammen med dere i kampen for et demokratisk Iran som gir sine innbyggere en fredeligere, en tryggere og en bedre fremtid. Lykke til i den kampen. Takk.
takk til Svein Roald Hansen. Tusen takk til Scheida. Da er det turen på møte til Kristelig Folkeparti, parlamentarisk leder, Hans Olav Syversen. Vær så god. Ja, kjære initiativtagere til denne demonstrasjonen, både Amnesty og Iran Human Rights, takk for at dere viser Oslos befolkning, Norges befolkning, at dere står opp for fred og frihet og rettigheter for Irans befolkning. Og Mahmoud, som startet her, minnet oss jo om at halvparten av Irans befolkning faktisk ikke kan delta i realiteten i det forestående presidentvalget. Det er jo et paradoks når vi i morgen her i landet har stemmerettsjubileum, 100 års stemmerettsjubileum for kvinnene i dette landet. Men det er jo ikke bare kvinnene som ikke får delta i det kommende presidentvalget i Iran. Det er jo faktisk fremtredende personer som Rafsanjani. Han er heller ikke kommet gjennom nåløyet til vokterrådet i Iran. Og det er kanskje en liten feilforståelse i vårt eget land at det er presidenten som styrer i Iran, Ahmadinejad, før og den som kom nå, men i realiteten er det jo vokterrådet. Det trenger vi å få litt øynene opp for. Vi slutter oss i KrF og et bredt politisk landskap i Norge. Vi slutter oss til de kravene dere har fremmet i dag. Ytringsfrihet, forsamlingsfrihet, religionsfrihet, ingen diskriminering og frigivelse av alle fanger som sitter inne av politiske grunner. Her står det også en plakat om det som er situasjonen i Iran, at man henretter barn. Det også krever vår oppmerksomhet i dag. Og det er jo typisk for regimer som er redde for sin egen befolkning. De gjør alt i sin makt for å stoppe sitt eget folk. Men slike regimer, de går ut på dato, og la oss håpe at det skjer jo før jo heller. Vi oppfordrer regjeringen til å bruke anledningen i forbindelse med valget til å minne Iran og Irans styre om de fundamentale menneskerettighetene som skal være på plass, og dermed også vise hva Norge står for i møte med Iran. Når jeg ser på alle de som er avbildet foran oss her, så er det vel vår jobb i fellesskap å sørge for at den kamp de har ført på Irans folks vegne, at den ikke er forgjeves, at vi kan stå sammen med dem, og at vi i Norge kan gjøre iranske folks kamp til vår egen. La oss stå sammen om det, og takk igjen for at dere markerer dette i dag. Takk. Takk til Syversen fra KrF. Da er turen kommet til SV. Aksel Hagen, ordet er ditt. Kjære alle sammen, jeg vil også takke for å få lov til å bli med på et så viktig og sterkt engasjement. Jeg mener arrangement. Bak så ligger det også et viktig engasjement. Den her kampen om oppmerksomheten, den politiske oppmerksomheten, oppmerksomheten fra media, oppmerksomheten fra folk flest, det er jo en ganske tøff kamp. Det er vanskelig å være opptatt av mange ting samtidig, ser det ut for. Og jeg tror nok det er riktig å si at vi i Norge, vi er best på innenriksoppmerksomhet og dårligere på utenriksoppmerksomhet. Vi er mye opptatt av hvordan utlandet påvirker hvordan vi har det i innlandet. Vi er for dårlige til ifra her i Norge og fra det gode livet som de aller aller fleste av oss lever her i Norge, og være opptatt av hva som skjer utenfor
verdens grenser. Det er sterkt omdiskutert om verden går fremover, ikke minst når vi prater på tema krig, terror, vold, overgrep, menneskerettigheter. Men uansett om det går fremover eller om det går gærne vegen, det store bildet er fortsatt stygt, skikkelig stygt. Og ikke minst er det situasjonen når vi kommer til Iran. Jeg sto her for ei, jeg tror det var i Vikus Tisia, da var det kurderne sin situasjon, som var, vi ga særlig oppmerksomhet. Og når vi prater på kurderne sin situasjon, så havner vi jo også veldig fort i Iran, som den del av Kurdistan, som det nå skjer flest overgrep og de verste overgrepene. Det er vanskelig å arbeide med menneskerettighetsproblematikk. Vi har i regjering og storting sagt at vi i større grad skal gi det oppmerksomhet, altså på den måten at den skal være tøffere når det gjelder å si ifra til regimer som bryter menneskeretten på denne motbydelige måten, som for eksempel skjer i Iran. Samtidig så sier vi at den skal nettopp også i større grad ha fokus på å fremme menneskerettigheter i land. Det er det så absolutt trengs. Så dette er jo en vanskelig balansegang. Det er både å snu ryggen i avsky, og samtidig støtte de gode kreftene som prøver å gjøre noe med det innad i landet. Og det er veldig viktig at døk som jobber på utsida av regjering og storting, sier fra til det samme regjering og storting om de syns vi er aktive nok, om vi er gode nok i denne balansegangen. Det gjelder både oss politiske myndigheter, og det gjelder kanskje ikke minst hvordan vårt eget næringsliv opererer i slike land, som for eksempel Iran. Denne her diskusjonen som vi har rundt Statoil er jo et eksempel som jeg er veldig opptatt av, og er veldig usikker på om ikke Statoil i større grad burde av menneskerettighetshensyn snudd Iran i større grad ryggen. La meg avslutte litt med hvordan vi som parti SV har prøvd å jobbe med dette. Vi har først og fremst tatt utgangspunkt i kurdersituasjon. Vi har for andre gang, eller vi har to ganger, fremme Kabodvan som en kandidat for fredspris. Og det er jo utgangspunkt selvsagt at han jobber for kurderspørsmålet. At den har vært i fengsel av mange ulike årsaker, blant annet for at den danner denne menneskerettighetsorganisasjonen for kurdere. Men det som er viktig å ta med seg, det er jo at den organisasjonen, og han, jobber jo for menneskerettsproblematikken, menneskerettighetsspørsmålet for alle ulike folkegrupper i Iran. Så slik sett er han ett eksempel blant mange som gjør en heroisk innsats innad, internt, for å gjøre noe med dette her motbydelige regimet og den motbydelige situasjonen som vi her prater om og gir oppmerksomhet her i dag. Da vil jeg takke for meg, ønske døkk og oss alle lykke til videre i dette her veldig viktige arbeidet, og la oss prøve sammen om løfte menneskerettighetsspørsmålet noe mer på dagsorden enn det vi jamt over klarer å gjøre. Takk til Aksel Hagen fra SV. Da er vi kommet til den siste politiske representanten her i dag, og det er Ola Elvestuen, nestleder i Venstre og byråd i Oslo. Takk. Jeg vil også begynne med å si tusen takk til arrangørene for å rette oppmerksomheten mot situasjonen i Iran og for deres kamp for demokrati og menneskerettigheter i Iran. Og det er klart at kampen for menneskerettigheter og demokrati i Iran er en felles internasjonal kamp som vi alle må være en del av. Det gjelder alle frihetselskende nasjoner, for å si det på den måten med den klisjeen, men allikevel det er en felles kamp som alle demokratier og alle personer som ønsker å ha opptatt av frihet for den enkelte står bak. Iran er et diktatur. Et aggressivt diktatur som forfølger sine meningsmotstandere i utlandet,
det skjer i Europa, det skjer andre steder. Et aggressivt diktatur som undergraver styresett og bygger opp under motsetninger og krig i Midtøsten. Det er et aggressivt diktatur som undertrykker minoriteter i Iran, som undertrykker kvinner i Iran, som undertrykker meningsmotstandere generelt i Iran. Det er et klassisk diktatur med Khamenei på toppen, og ikke noe valg uten valgfrihet endrer på det. Det er et aggressivt diktatur som henretter i stor grad, det henrettes barn, mange kriminelle eller påståtte kriminelle henrettes også for små forbrytelser. Et tankekors er at Norge også bidrar inn i Iran på det som er et godt formål, det er bekjempelse av narkotikatrafikk, men som vi likevel må stille spørsmål med om det er riktig i den grad hvor det der også pågår overgrep mot de som tas, og også på ganske marginale overtredelser. Vi må spørre oss om vi ikke er med på å også understøtte et system hvor det er en overrekende bruk av henrettelser. De 6 millioner kronene som brukes, bør vi definitivt trekke tilbake og ikke gå videre med. Ellers så er det fra Norges side, vi må støtte opp under det internasjonale økonomiske og politiske presset som føres mot Iran. Det må være en felles kamp som alle står bak for å få til en endring. For 4 år siden så sto vi også her og demonstrerte, og da var det jo en situasjon hvor det tross alt var håp. Med enorme demonstrasjoner i Iran, i mange byer, og en tro på at det til tross for begrensningene innenfor valgsystemet skulle det likevel være mulig å kunne få til en endring. Den troen er nå fullstendig knust. Det er ingen tvil om at det iranske regimet ikke er villig til å godta noen endring basert på gjennomføring av valg. Og da er det viktig for oss å huske på at alle de enorme menneskemassene som gikk på gatene for 4 år siden, de er fortsatt i Iran. Og deres motstand mot regimet er like sterkt eller sterkere i dag som det var for 4 år siden. Og da er det viktig for oss med denne markeringen og mange andre markerer internasjonalt å vise at vi er klar over deres situasjon. Vi støtter dem i deres kamp, og vi må holde trykket inntil du får til en endring i Iran som gjør at Iran også starter veien mot mer demokrati, mer åpenhet og få en respekt for menneskerettigheter også i Iran. Og det er den kampen vi har i fellesskap, og vi kan ikke være i tvil om hverken fra Norges side eller for alle som slåss for menneskerettigheter og demokrati internasjonalt, er ikke den kampen over før vi har et fritt og demokratisk Iran. Takk for den kampen dere gjør, og så må vi stå på også fremover. Tusen takk til Ola Elvestuen. Hør jeg nå gi mikrofonen videre til mer tarmusikk, eller Scheida. Så vil jeg bare gjerne runde av med å si at hit den brede politiske støtten det er til menneskerettighetskampen i Iran, i norsk setting, så borger det bra uansett hvilken politisk farge det er på den neste norske regjeringen. I og med vi har hatt representanter for både den sittende regjeringen og en eventuell ny norsk regjering, som alle sammen har snakket om viktigheten av å holde trykket oppe i forhold til menneskerettighetene i Iran, så tenker jeg at vi skal holde dem ansvarlig for det de har sagt her i dag, minne dem om de ordene som har blitt sagt her, og fortsette det arbeidet. Og helt konkret så vil jeg oppfordre dere alle sammen som er her til å signere en aksjon, som er den aksjonen som Jon Peder Egenes nevnte tidligere, for Sia Nababi, studentaktivisten som er dømt og nå soner en dom på 10 års fengsel og 74 piskeslag for å ha brukt sin ytringsfrihet. Signer aksjonen. Det er Madjar i gul t-skjorte som kommer til å gå rundt og be dere signere. Og så snakk med venner og kjente. Gå inn på Amnesty's nettsider. Der er den aksjonen oppe nå i forkant av valget.
Da vil jeg avrunde med å gi mikrofonen. Der er du, Sheida. Veldig bra. Tusen takk for oppmøtet, og da er det Sheida som avrunder.